Halla på deg, Torkil. Hallo, hallo. Du har ikke svettet bort? Nei, det har vært fint i dag. Det blåser en del og har vært kaldt i bare siste dagen, så det har vært nice. Det var så deilig på natta, i forhold til hvordan det har vært. Ja, ja. Men det var jo kaldt, dritt kaldt. Det var ikke over i går, det regnet. Det var en dag det regnet her. Det regnet jo litt i går, da. Jo, det regnet i går. Jo, det gjorde det. Herregud, det var faen en dag det regnet. Det var i går. Og det var nice, for det var sånn at det kjøler jo hele Oslo ned. True. Jeg har ikke noe spennende å poppe, men jeg har en sånn. Glug. Det er vann fra en farisflaske. Påfyll. Påfyll, ja. Fra varis, eller springen? Ja, springen, ja. Lokale vannet på Grunerløkka, vet du. Poppa du den? Nå poppa jeg den liten, ja. Ja. Mikrofonen din er så weird på Discord, da. Ja, men den driver den som filtrerer ut noe. Ja, litt, og så er det sånn. Når du begynner å snakke, så får jeg ikke med meg starten. Men, altså, det høres jo normalt ut i recording, altså. Ja. Jeg får jo med meg 90% av det du sier, og det er mer enn nok. Ja, ja, så kan du få til å fylle inn det som er de 10% der. Ja, og det var den sånn, altså. Men jeg får på en Brooklyn Brewery, The Stonewall Inn. Ja, det er Double B. IPA, men det er en 44 centiliter. Ha. 0,44. Jeg er sikker på at du har betalt for 0,5. Ja, sikkert. Lurer deg i buttene. 4,6. For det så ut som en halv liter, og så bare sånn, satt den inn i kjøleskapet sånn i den andre boksen og sånn, faen, den har vi jo. Sånn lurt trill rundt. Ja, det er sånn, faen, skal jeg ha faen meg 6 centiliter mer? Dra tilbake til butikken, og så med tom boks. Og så ja. Sier de at jeg trodde dette var 0,5, det var det jeg betalte for, det er det jeg skal ha. Ha blitt lurt. Det funker sikkert. Ja. Kunne alltid rett, sikkert. Ja, det har vi. Aldri. Nei, men har du gjort hjemmeleksen din da? Ja, det har jeg, vet du. Skjærlig, altså. Film og spilt et spill. Jeg er litt sånn nysgjerrig på. Ettersom jeg tolka i går, så har vi kanskje spilt like mye. Eller kanskje du har litt sånn mye, vi får se. Ja, kanskje. Jeg tipper at du ga deg litt tidlig, men hvis, ja. Men, vi får se da. Jeg tror kanskje det. Men jeg ga meg tidlig, og herregud, jeg satt ikke i en time. Nei, altså jeg vet bare, vi tok like mye, vi får se. Ok. Jeg skal bare snappe av pilsene her, så alle kan bli gjeldig. Bli gjeldig, skal vi se. Se hva folk kan gjøre der. Sånn. Yes. Vi har sett The Rock fra 1996. Jeg begynte å le når du sa det. Hæ? Jeg begynte bare å le når du sa The Rock. The Rock. The Rock. For en fucking film. For en fucking. Michael Bay. Jeg har regissert den her. Skrevet av David Weisberg, Douglas Cook og Mark Rosner. Og så leser jeg på trivia nå at Quentin Tarantino er uncredited screenwriter sammen med Jonathan Hensley, wrote the shooting script, and Aaron Sorkin. Så det er mange som har vært involvert i filmen der og skrevet. Ja. Så er det Michael Bay da, som har regissert The Best. Eksplosjoner. Og The Hero Shot. Hero shots. Og så mye klipping på action-scenene. Oh my god. Og det er så mye sånn unødvendig movement av kamera. For hver sånn, ja, ja. Sånn som åpner en koffert da, så skal du bruke sånn enorme kamera-effekter. 10 forskjellige vinkler og cuts. Og fy faen. Yes. Ja. Og i filmen så finner vi Sean Connery, Nicolas Cage, Ed Harris. Så de tre hovedfolka egentlig, og så er det noen kjente fjes av de andre her, og for en tid, David Mors. Ja, de er kjente tryner. Mm-hmm. De andre her, ja. Men altså, for en
trio som starter her. Ja. Altså, du har James Bond. Du har Put the Bunny Back in the Box. Og du, altså, Ed Harris for meg mest er The Abyss. Den tror jeg har ikke sett. Nei, den har jeg ikke sett. Men der er på en måte, husker jeg den som sånn ordentlig første gang. Har den mest av motorsykkelfilmen vi så, ja. Det er den mest. Ja, den hadde jeg faktisk glemt før du sa den nå, men sammen med. Det var en bra film, det. Å, fy faen. Altså, det er noe av det rareste jeg har sett. Det var så rart, det. For jeg klarte ikke helt å på en måte forstå, jeg tror jeg sliter litt med å forstå ennå. Ja. Om det så var real eller ikke på en måte. Nei, om det var en sånn gjenfortell. Nei, det var weird. Det var weird, herregud. The Rock er jo et annet navn for Alcatraz, som er den, det fengselet utenfor den øya, utenfor San Francisco. San Francisco! Og vi følger da Nicolas Cage, som er en FBI science guy. Han driver med noen biochemical weapons. Det er hans rolle i FBI. Og så følger vi Ed Harris, som er en soldat. Han følger i starten, ikke? Han starter med han. Jo. For å sette liksom han klær på seg uniformen. Det er litt sånn i starten på Die Hard. Eller på den der to? Mm. Og så er en av Die-filmen, og så starter man bare med å se bad guys og gjøre seg klare på en måte. Mm. Ja. Her er det en bad guy som gjør seg klar og tar på seg militæruniformen og går til grava til kona og sier noen ord der, og det er sånn, nå skal han gjøre noe. Ja. Han gjør noe viktig. I have to do this. Yeah. Og han drar jo da på et eller militærbase der de lagrer ammo og våpen. Yep. Han har med seg noen militære folk, men også er det noen stealth-gutter som kommer inn der og som han har fått kommando for, og den tar over basen, eller i hvert fall ammo-lagret, og tar med seg noen våpen. Noen farlige kjemikalier og ja, bomber. Stash. Yep. Bombestash. Så får vi egentlig bare, ja, rett på egentlig med at planen hans er jo da å ta over hele Alcatraz. Så han og gjengen hans, han er jo en general eller et eller annet, han har for høy rang, han Ed Harris. Mm. Og leder mange menn i militæret, og har med seg da en gjeng. Det er nesten mercenaries da, og tar over Alcatraz, og gjør det så jævlig effektivt. Ja, ja, gutta her kan saken nesten. Det var sånn inntrykk at dette er altså planlagt. Ja, mange år. Og så er jo Alcatraz, det er jo et fengsel, så det er jo enkelt å bare bure inn i alle gislene. Så det var nice, bare sånn ut av veien med en gang. Mm. Bare sånn, ikke gjør noe dumt, vi er ikke her, vi skal ikke skade dere, liksom. Og så ringer han vel da om det er til en eller annen general, eller om det var FBI eller et eller annet, og krever en eller annen sum, og det var 100 millioner dollar. Jeg husker i starten så prøvde jeg på en måte å finne ut av, har jeg fått med meg hvorfor han gjør dette, og så prøvde jeg til hverdagen, nei, jeg har bare ikke blitt fortalt det enda. Ja, for i starten er det sånn, ja, den går inn og henter eller våpenet, og så tar han over Alcatraz, og så kommer Demanza, og så sier han da hvorfor. Mm. Da kommer grunnen. At han skal bruke pengene til, liksom, sånn, gi det til, mesteparten skal gå til Fallen Heroes, da, som har vært med på spesialoppdrag, som er det sånn hysj-hysj, yep, som ikke har fått noe. Så det er jo da, han har vært med da på oppdrag rundt om i verden, og gjort, ja, det er sikkert sånn en del ulovlige ting da, i VIA. Så han er på en sånn special
Er det Black Ops Agent? Ja, det er noen Secret Agent opplegg, egentlig. Like Desert Storm and stuff, you know? Ja. Gjort noen dirty stuff under bordet. Hva var Operation Desert Storm? Var det en Rio? Jeg føler jeg har hørt den så mange ganger. Ja, det er vel... er det... Gulf War 91? Irak... In response to Iraq's invasion and the... Okay, of Kuwait... Rising of oil price... Ok, så det er olje... USA. Det er olje! Yes. Money! Irak og olje. Money, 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 money! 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 Oi, det ble helt til recording at det. Veldig gud. Spikes. Ja, det man sa er jo at ja, pengene skal gå til familien til da de soldatene som ble drept i combat. Og resten skal han, liksom, han og gutta ta selv. Men det er liksom mesteparten går da til ja, de som er der på. Så han gjør noe som på en måte er litt rettferdig da, med å gi pengene til noe som trenger det. Yep. Som ikke har fått noe som helst, som bare fått beskjed om at gubben er død, eller faren din er død, og ikke noe som har noe spesielt annet. Mm. Og så har de da noe biochemical greier, så han skal da drepe hele den. San Francisco da, det er egentlig det som er turskjern deres. Jeg fikk på en måte aldri helt sånn inntrykk av hvor mange de skulle drepe, fordi at avhengig av hvor høyt den raketten ble detonert, jo mer ja. Ville det drepe. Ja, for det var jo masse sånne raketter de hadde, og i en rakett var det sånn sikkert sånn 25 sånne gassballer, eller hva faen da kaller det. Der, ja. Det så jævla dårlig ut. Altså, ja. Hvis de er så henger så, eller er så ustabile da, og henger sånn inni raketten, jeg tenkte bare, hallo. Det var så, ok. Det skulle bare se litt sånn tech, high-tech ut og dangerous. Dangerous, ja, sånn, altså grønne baller. Sjokkegrønn, ja. Ja, her er det sånn, nesten skal ha den der virus-logen på. Jep. Men det var sånn type biohazard poppen som kunne knerte mange millioner. Og så kom jo da Nicholas Cage, som er spesialist innenfor FBI med biochemical våpen. Følger han dagen hans, og han desarmerer en bombe som skal gå av og sånne for ting. En scene. Her skjedde det så mye. Det var så intenst. Det var så, han og en sånn rookie skulle bare åpne en eske, eller en ja, pakke, og så var det en leketøy eller noe på det, som yep. inneholdt noen gasser, og så var det en timer som gikk teltet ned fra 5 minutter eller noe. Sånn C4 inn der også, ikke? Ja, ja, det var en C4 som skulle gå av, og så var det en gass som begynte å være noen syre på de draktene deres, og så fungerte ikke de sikkerhetsgreiene til det buet de var inne lenger, og alle måtte evakuere rundt at de som var rundt der skulle fikse det. Altså, det var jo full kaos. Mm. Altså, Nicolas Cage spiller så dårlig i den filmen her, synes jeg. Han er så rar. Yep. Hele karakteren hans er ganske sånn... Jeg får ikke helt tak på hva han... Det er litt sånn du får minimal backstory på den. Bare sett deg litt sånn i... Altså, vente barn og bli forlovet. Og det er det vi på en måte... Ja, og så er det på en måte sånn... Han er jo sånn lab rat nerd skal være. Og har aldri vært i felten. Mm. Aldri vært noen FBI-agent ute i feltet. Eller noe sånt. Og så er det egentlig bare that's it. Det får vite hvem han er. Mm. Og så er det bare sånn crying generelt. Jupp. Men det er jo Nicolas Cage i en... Ja, det er det. Ja, hvor mye spiller han, og hvor mye er egentlig han? Yes. Altså, det er jo ikke siste gang Nicolas Cage og Ed Harris spiller mot hverandre, eller? Nei. Det er det vel ikke, nei. National Treasure, baby. Det
Det er det, ja. Faen, det er lenge siden jeg har sett, altså. Classic. Yes. Classic, that's a good, ja. Mm. Ja, han får vite, ja, han kommer hjem til kona, eller dama, og så... Hun er... Preggers. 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 Og så... Blir hun ringt opp om hun skal ha kommet seg til San Francisco for å hjelpe til der. Han tror på at det er en øvelse som bare, ja, fuck it, greit. Tror det hit. Får vite at det er ikke en øvelse, det er noe serious shit. Blir som debriefa. Og så, siden det er Alcatraz, så må de også de må ha en plan på hvordan de kan komme seg inn dit. Usett og ting og tang, og det er ingen som har ingen har rømt dal på trass, så det er på en umulig oppgave. Men så er det selvfølgelig en fyr som har klart det, som har fått blitt fjernet fra historiebøkene og bare buret inne resten av livet sitt. Så han blir jo selvfølgelig hentet, og det er Sean Connery som er sånn escape artist. Sean Connery. Han så metal ut. Ja, lange hår og skjegg. Han så heftig ut. Han sier som hadde klart å bryte seg ut Alcatraz, men som også hadde masse state secrets, så USA tok bare og gjemte den vekk. Ja. Han ble som bortglemt og bare slengt teknikeren. Jupp. Så nå, de har jeg tilbake han, for han er den eneste personen som kunne klare å bryte seg inn. Han var jo ikke interessert i det, han ville bare skripe, så han begynner egentlig å hele gang han kommer dit, så begynner han å finne løsninger da, på hvordan han kan komme seg unna. Mm. Og det gjør han jo, og så blir det jo masse sånne action og ja, sånn car chasing og mye som skjer. Skikkelig Martin Bay-shit. How are you? Rett og slett. Jeg bare, åh. Og så er det sånn at vi tar da, når trikken. Så trikken valmer og kommer nedover, og så sprenger den, og så bare letter liksom trikken 20 meter rett opp, og faller rett ned, og så begynner å skli ned mot Nicolas Cage. Det er så jævlig. Det var så dårlig. Det var så mye, det ble liksom sånn. Det var så mye som ble mett av hvor mye action det var i hele filmen, men spesielt i den greiene der. Ja, men når jeg sier dårligere, så er det fordi, altså det er akkurat det jeg ville ha i den filmen. Ja, det er 90, ja, det er spot on det, hva det er, for det er 90-tallet og Michael Bay og det er Nicolas Cage. Det er sånn perfect sånn action-film. Yep. Men det var så mye av det. Og det var så mye eksplosjoner og de klippingene og sånt, men det var sånn, herregud, nå må det bare bli ferdig, tenkte jeg. Nå må filmen gå videre. Please move on. Fy faen. Det skjedde så mye hele tiden. Sprengte overalt og brant. Og eksplosjoner og... Nei. Men Sean Connery skulle egentlig bare til finne datteren sin som han ikke hadde sett. For hun var sammen med... Eller han møtte deg når han hadde escape her annet. Og ble da poppet i fengsel og ikke sett henne. Og var da... 20 eller annet, eller hva, ja. Mm. Møter ho. Nicolas Cage skjønner hvem og hvem og den leiter etter ho og klarer å finne dem. Så tar den den tilbake og skal gjøre oppdraget. Jeg synes også maten han på en måte, fordi når de først henter han ut og skal prate med han, så har Sean Connery og han skjønner at det er jo et eller annet her. Det er noen som vet hvem han er, og han har jo sikkert visst at han har blitt gjemt bort nærmest. Ja, ja. Så den første som snakker med han bare doesn't care, og så sender de Nicolas Cage inn, som liksom får han til å signe et papir. Men så tar jo han den der jævla mynten som han slår... liksom flat med stolen, og så klarer han liksom å
skjære en sånn sirkel i det der toglasset, eller toveis vinduet, speilet, og smasher inn der for å se liksom, haha, you push you, motherfucker. Yes. Hvis det var han var makkfyren da. Herregud. Og så hvordan han da på hotellrommet får tak i den snora som jeg ikke skjønte hva var for noe fra dusjen her. Jeg skjønte ikke hvorfor det var en jævla snor i den vekken. Jeg tror det er sånn der klesnor. Sånn, det er det, vet du. Ja, sånn du kan henge opp tøyet ditt. Det har aldri sett seg. Ja, men jeg tror jeg har sett det. Men det er ikke veldig sent at det henger over badekaret. Yes. Som er inne i veggen. Og hvordan han liksom kommer seg enda der, da. Den synes jeg var all right. Ja. Men så ble det crazy car og ja. Action ja, shit. Ja, eksplosjoner. Og så, ja, Nicholas Kitchens Ferrari der da, for nå har kjørt rundt det og... Upp. Herregud. Kjedeligste Ferrari nå. Ja. Og så på en eller annen... Dirtbike, og så var det, ja, den trikken som aldri sluttet å skli, og han bussjede i trikker, sjåføren som bare, oh my god, my baby, og sånn. Oh god. Men ja, nå er de har satt sammen teamet, det er da en gjeng med soldater, pluss da Sean Connery og Nicolas Cage, som er på de spesialistene. Sean Connery. For han klarer så mye å vise hvor på kartet de skal gå, for han har bare alt opp i huet. Så han må være med. Yep. Og Nicholas Cage må også være med, for det er kun han som er spesialisten på de greiene der. Sure. I raden sikkert. Så den... Tørte øya... Flyter seg inn der, gjennom noe... Dykker under, kommer gjennom... noe... Rørsutdeler i etterfallet i den dassen nesten. Og så gjennom den sånne flamme. Det første hindret da, så er det sånne flammer og noe som beveger på seg, som times jakter og så ruller gjennom. Ja. Det så impossible ut. Ja, ja, ja. Og det var det sånn Connery gjort for sånn 50 år siden, eller hva faen da, for da har jeg etterfallet jeg. Mm-hmm. Og han måtte bare hadde en huet, en timing av den kunden, så bare rullet han rundt og kom seg forbi. Det så litt sånn... Sure, tenkte jeg da. Sure. Sure, det var litt sånn Indiana Jones greier, altså. Jo. Yep. Så... Går det rundt deg i... Og så finner vi et sted vi skal gå opp, men det er noen sensorer som ikke jeg har sett, og så, ja, så går den alarmen der, og så blir det omringet. Og... Eller verst at de ser noe faktisk, men... Ja, ja, de gjør faktisk det, men de bare, de prøver, de disabler den, men de går fortsatt av først, ja. Nei, jeg skjønte ikke helt, de ble fucked up, rett og slett. Ja, de kuker som ut av, de skal... Sette et speil der, så laseren treffer tilbake eller sånne ting, men sånn, ja, den gikk ikke klart. Nei, det var en sånn... I tillegg til den laseren som gikk gjennom den, som de speilet, så var det i tillegg en sånn bevegelsessensor inni den samme greia. Vi så en sånn liten fjærbevegelse. Så det, de trodde det bare var den laseren, kanskje? Ja, det kan stemme det. High-tech stuff. Ja, men jeg husker i hvert fall de hadde opp det der tiny, tiny speilet opp gjennom spekken der for å speile laseren. Mm. Og så dunket den borti som gjorde at det fjæret inni bevegte seg da. Noobs, ass. Yes. Må vite det. Ja, dem idiots. Og sånn, yes, det er en gutt, og så går den opp og så bare omringa og... Da blir det en liten shootout. Så... Hele... Soldat-teamet som er med den ble drept, så er det kun Sean Connery og Nicholas Cage igjen, selvfølgelig. Altså, det gikk veldig fort, så var det bare de to. Ja, det var sånn at det var et helt team, et helt 10 stykker, teamene, så ble det bare drept alle sammen, og så bare, ok, da er det de to. Det var sånn, jeg skjønner at mye kunne sendt de to inn, men det er jo det som filmen handler om, så det måtte bare ha noe sånt, men at mye kunne...
Altså et par stykken kanskje i løpet av som det var underveis kanskje, jeg vet ikke. Yep. Men ja, det er de to det skal handle om. Så de lusker rundt ned i hullene der. Finner den første raketten. Dreper noen folk på veien og desarmerer bomba. Eller de desarmerer ikke kanskje bomba, men de desarmerer rakettene. Det er det der bomba der. Det er litt å fjerne chipen som angir på en måte hvor raketten skal. Ja. They take its brain. Jep. Så de desarmerer bomber, eller ja, raketter, og jakta på, for de, ja. Og så er det en sånn konflikt dem imellom, at ja, så kan du jo ikke egentlig være der, han vil bare stikke. Nicolas Cage vil jo bare redde hele verden. Redde hele verden. Sånn går jo filmen videre, egentlig. Helt til den blir, det er jo et gissel som skal bli skutt, og så må jeg på det Sean Connery på det, det skulle liksom gå og offre seg nesten da, men det er for å face, ja, møte han Ed Harris, mens Nicolas Cage går rundt til sammen til sammen flere raketter. Yep. Så har vi fått lært dette med Sean Connery, at han egentlig er tidligere SAS-soldat, brittisk spesialsoldat, og har da noe groms, det er veldig, vi har fått litt vite litt sånn i løpet av filmen, at han har noe top secret stuff. Mm. Og det er derfor han har sittet inne så lenge. Så er det dette med Ed Harris, de sender jo bare en rakett. Ja, for det, han har gitt en, han trua San Francisco, så var det 100 millioner dollar, og så måtte pay up innen 48 timer eller sånt. Yep. Og nå gikk jo tida ut, så han sender da opp til første raketten. Så skytter jeg raketten mot San Francisco, og så siste sekund så omdirigerer den til å havne i havet. Og da blir jo soldatene hans blir jo pist som faen, for det er jo ikke dealen. Mm. De står ikke der og skal gi tomme trusler, de skal jo gjennomføre det hvis de ikke får penger sine. Men Ed Harris er jo ikke... Han er ikke noen murderer, han. Han skjønte liksom det at hvis du ikke hadde paya de 100 millionene, så er det sånn, da har du ikke noe, ja. Skal du begynne å drepe folk, da. Det er sånn, ok, hva, ja, da er det fucked, liksom. Yep. Skal du drepe millioner av folk, og så, ja, du får ikke penger for det, uansett. Du blir bare da stemplet som massemordere. Mhm. Og terrorister og alt mulig rart. Så er det mutiny da. Ja, opprør. Mutiny, kaos. Sean Connery og Nicolas Cage, de kommer litt unnsetning og redder nesten, ja. Eller jeg, det er det som blir skutt, men de får liksom hjelp i handen i noen sekunder, men han dør jo. Ja. Men er det noen sånne siste ord her som er viktig, eller var det bare... Nå... Ja, si kanskje hvor siste bomba var, det var bare det sikkert at den er på... Ja, han Kjell spurte hvor er siste bomba, ja. Så sier han low light, ja, altså. Ja, lover det, jeg ser det. Jeg måtte tenke på noe. Ja, jeg måtte tenke, hva faen er det? Det var jo noe som, det var en moment der de sitter med han og dør, så det må jo ha vært noe som skjedde. Mm-hmm. Så var det det. Og så dreper noen folk, kommer seg dit, så blir skutt på eksplosjoner, skyting, action.
Det var dårlig tid. De soldatene skal drepe alle sammen. Action, action, action. Og i tillegg så har jo presidenten, ja, USAs president, har jo da sendt noen jagerfly da, for å tilintetgjøre hele Alcatraz med noe bomber og granater. Mm. Som også er sånn tidspress for å, å finne alle rakettene og detten, ja. Og fikse dem før de jagerflyene kommer. Så Nicolas Cage, han klarer seg med å detonere, ja, detonere alle, ja, desarmere, ikke detonere, desarmere alle rakettene. Og så har han en sånn der flare som han tenner på, og fy faen så bra. De fatta der var legendariske. Løper i slow motion ut på en kliffa. Det er på knæra. Og ned på knæra, og vei. Det er magisk, altså. Så har han også en jagerfly, han har faktisk skyt i, han skjøt. Bombe, så en rakett blir jo springt i, på Alcatraz der. Da vet jeg ikke om du la merke til at da ser du en fyr sånn fly av gårde i eksplosjonen, og da ser du wirene på kroppen. Jeg måtte spole tilbake og dobbeltsjekke. Heftig. Så da vet du at da er det, altså da er det gjennomført film. Ikke sant, men kanskje når episodekvaliteten av 96, så var det sånn, ja, okay, det er ingen som ser det. Hope not. Ikke sant. Og sitter vi her og kan spole tilbake og se de crisp quality. Mm-hmm. See all the details. All the details. Yes. Og så tar de farvel der. Så kaller han Nicolas Cage, for han kaller det en bra natt. Så kaller han er dev. Er det sånn? Si. Disintegrated? Ja. Nei, evaporized? Nei, disintegrated. Mm. Ja, borte. Ja, borte. Pulverisert. Men sånn kommer han og forteller han, han gir en adresse. Og så stikker han. Yes. Og så blir han redda av Nicolas Cage, av soldater og sånt, og siste er jo da han og dama over på en kirke ute i Gok. Så da hadde stjert eller annet, og så kjørte de vekk da, og inn i den. Og det var en Jesus-statue eller annet sånt da. Inni den så var det noen filmruller. Og der var det noen secret stuff på de filmrullene. Hva han sa? Do you want to know who really shot John F. Kennedy? Okay. Ja. Yes, yes. Yes. It's like the president's book, you know. Mm. Husker du den? President's book. National Treasure. Å ja, faen, nei, jeg må se det på det, altså. Altså, ja. Klassiske, ja. Klassiske Cage Racer, altså. Mm. Ja, men jeg husker de som ålet, altså, er det så kul humor, hvertfall i den første. Mm. Mulig, ja, jeg har sett en her, men jeg har ikke sett alle andre. Er det ikke bare to? Er det tre? Jeg er på to. Jeg bare snakker med tre. Du er bare to. Skal vi se, Cage Rage. Hva er det lov da, faen? Hva er det fra? Er det 2000 eller annet, er det ikke det? National Treasure Film Series er en egen Wikipedia. National Treasure 3, TBA. Ja, ok, så jeg snakker om 3. Men det kom en av dem kom i 2004, og to av dem kom i 2007. Mm. Ja. Men de har dratt inn nesten $1 billion til sammen, da. Det er sykt, altså. Med budsjett på 230 mil. Så, mm. Nice money earned, du. Jo, også jeg merke til i introen til filmen, altså introen på DVD-en, for å kalle det det, så står det jo eller den der lyte ned i tre, og så er det Jerry Bruckheimer som producer, og bare sånn, ah,
Men så sto det også en eller annen fyr. Og så bare, what? Hva skjedde med han? Han har jo aldri sett på en sånn intro før. Det har alltid bare stått Jerry Bruckheimer. Og så helt til slutten av filmen så står det jo dedicated to han fyr. Skjønner du hvilken sånn intro jeg mener? Nei, hva snakker jeg om? Bare google Jerry Bruckheimer. Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Intro. Skal vi se. Og så bare se på bildet. Det er lynet som slår ned i treet. Ja, det ja. Ok. Ja. Jeg har alltid bare sett Jerry Bruckheimer stå der. Og det brått i denne så stod det Jerry Bruckheimer og en til. Jeg bare, hva skjedde med han? Ja, ok, du legger til merke til så mye rart, ass. Fy faen, det er, jeg husker det helt stort Jerry Bruckheimer. Jeg husker liksom det lydeslaget i tre, men etter null feiring hadde stått det navnet. Aldri, aldri betet merke. Men de har jo, man har jo produsert så mye sånne gamle actionfilmer som jeg har vokst opp med. Skal vi se, Don Simpson heter han andre. Don Simpson. Han døde i 1996. Så filmen er liksom dedicated til han da. Skjønner. Yes. Ok, ja. Jeg tror jeg har noen bokstaver her, takk. Du har både A, B, C, D, E, F, G, O, I, K, L, M, N, O, P, du. Ja. Hele regler. Yes. Og litt av de kyrilliske alfabetene, kanskje? Hva synes du om filmen, da? Altså, dette var jo akkurat det jeg håpet det var. Sånn perfect 90-tals actionfilm med alt for mange klipp, alt for dårlig skuespill, alt for mange eksplosjoner, alt for lange actionscener, alt for teit dialog, alt for enkel story. Altså, it's perfect. Ja, det er sånn et perfekt Michael Bay actionfilm fra 90-tallet. Yes. Med Sean Connery og Harris og Nicolas Cage. Så det er sånn, innfyr alt den, den er liksom. Det er det den er. Altså, bare å lese Sean Connery, Nicolas Cage, Ed Harris, så blir jeg sånn, altså, Sean Connery og Nicolas Cage er den der duoen som er mest sånn. Det er en småfrekk kombo. Ja. Og i tillegg da i filmen hvor de blir på en måte en duo. Altså, it's so weird. Ja. It's a legendary James Bond med Nicolas Cage. Ja, ja. Men altså, det er akkurat det man tror filmen er. Bare litt dårligere skuespill. Altså, jeg synes at han spilte bedre i Con Air. Og der spilte den også en, altså. Ok, så bedre. Jeg synes den var året, eller ikke året, altså. Men Connor er liksom den aksakten, den dialekten han prøver på, er jo all over the place. Ja. Men jeg synes karakteren i The Rock var liksom, ja, karakteren er kanskje bedre i Connor, sånn. Han er mer karakter. Ja, litt mer dybde, altså bare sånn pure of heart. Ja, og så det håret og det grisene. Put the money back in the park. Nei. Men altså, beste skuespillet jeg har sett Nicolas Cage gjøre er Leaving Las Vegas. Det er insane skuespill. Hvem var det da? Det er jævlig bra. Han vant Oscar for den. Han vant Oscar for Best Actor, takk jo. Ja. Nicolas Cage. Han vant Oscar for Best Actor. Han er jo. Han er jo Oscar vinner, det er vel det eneste spillet da. Det visste jeg ikke, men altså han spiller jævlig bra i den her. Der er det, det er litt trist, og det, jeg tror det bare betyr at han må hente noe fra virkelighetene. I don't know. Men it's so dark. En fyr som literally bare drar til Vegas for å drikke seier. Fun times. Yes. Har du sett det? Nei. Den har jeg ikke sett. Mm. Det er godt skuespill, ass. Uff. Ja. Mike Fickes.
Nei, skal vi... En fun fact var at Sean Connery, han insisterte at produsentene bygde en hytte den på Alcatraz. For han var lei av å reise frem og tilbake fra mainland til øya hver eneste dag. Så det fikk en, han fikk sin egen hytte der. Nei, en liten cabin. Nei, fy faen. Nei. Altså, hvor lang er den turen der, ja? En hver dag med helikopter eller båt, da. Nei, det nei, skulle ha seg fra, vet jeg. Ja, de fikk en seg høtte, da. Og så tror jeg at de ikke stengte... Ja, bare filming Alcatraz was still open to the public. And many visitors watched the movie being shot. Weird. Så de drev faktisk med tours sånt da, bare sikkert låste vekk dit stedet de skulle filme, altså var det gud. Så, ja. Kan man se sånn, kan du da bo i Italien? Ja. I ei høtte. I ei høtte. Mugan, jeg har sett en film til. Det er Cruella. Kommer nå på Disney Plus. Jeg synes det er Greg Gillespie. Greg hva for noe? Craig Gillespie. Men han har faktisk, han regisserte Lars and the Real Girl. Ah, nice. Og Ai Tonya. Den har vi begge de to har vært lekser. For andre, ja, Million Dollar R, The Finest Hour, ja. Så han hadde regien, skrev Dana Fox, Tony McNamara, Aline Brosh McKenna, ja. Med Emma Stone som Estella, eller Cruella, og Emma Thompson, det er to Emma her. Som The Baroness. Og så er det mange kjente ansikter som er på det supporting her. Mark Strong. Han er egentlig det største ansiktet som er med sånn heller. Så, men det er noe sånn, en fra Game of Thrones og han som spilte at det var også en lekse vi hadde. Han Richard Jewell, han spilte han der vakta. Han vakta? Han var sånn der vakt. Han var ikke politimann, han var med Sam. Nei, nå trodde jeg du snakket på. Han spilte en vakt i Game of Thrones. Nei, så bare, shit. Vakt okay, i Game of Thrones. Ja, Mua, okay. Han Game of Thrones, han spilte det var sånn på Daenerys sida. Ok. Han spilte der. Nei, jeg ser bildet han nå, skjønner du hva du mener. Ja, jeg tror, ja, han er, ja. Og så ser du han Paul Walter Hauser, det er han i mente som spilte han vakta. Det var en leks vi hadde en gang. Ja, jeg har sett han i Myrhjert, han spilte jo i Ai Tonya. Ja, det gjorde han, ja. Jeg husker det var han er awkward, weird guyen. Det er kanskje hans type, ja. Ja. Jeg har sett den i flere. Ja, ja. Han har sett det innimellom steder. Og så Kaivan Novak, som vi alle kjenner som Nandor. Oh no way. Fucking guy. Fucking guy, Guillermo. Fett. Men det er Cruella, det er backstoryen hennes. Så filmen er sånn starten på livet hennes som barn. Og så skjer det litt ting og tang, og så klipper vi sånn, opprustet litt sånn fram til 1970. Da er hun litt eldre, da er det mest av henne, og så er hun da møtt han fra Game of Thrones og han Paul Walter da. Og de er litt sånn kjeltringer og thieves og diverse. Men hennes drøm har alltid vært å være fashion designer. Yes. Så klarer det som å komme seg inn og få jobb. Bare som vaskedame i et sånt fashion sted. Og klarer liksom da å
Hun brøt seg som inn i en sånn der fashion vindu og gjorde det med utstillingsstokka på en måte. Og det ble både sett og lagt merke til, og så ble det ansatt av hun, The Baroness, med Emma Thompson, som på en måte fashion lady. Og så får hun på en jobb som da fashion designer. Og så er det sånn rivalisering og sånt. Det var, ja, det var en bra film. Jeg skal kanskje ikke si så mye, for jeg anbefaler det. Gjør det? Ja, det var bra. Oh. Altså, jeg har veldig lite forhold. Ok, har du sett den gamle filmen da? Har du sett tegnefilmen, eller har du sett action? Nei, jeg tror ikke jeg har sett tegnefilmen. Jeg tror jeg kanskje har sett live action-filmen da. Eller deler av en av live action-filmene, eller noe sånt. I don't remember. Det er så, ah, okay. Det er så lenge siden at... altså, ja. Det var type... ja, kanskje 8 år eller noe. Ja. Hvis jeg kan stemme. I don't remember. Ja, ja. Ok. Ja, men jeg likte den veldig godt. Sikkert ikke har sett de gamle filmene, eller noe sånt. Ja, altså, jeg vet jo at i 101, eller 102, eller 103, eller 104, eller at altså, Dan Martini, så ville hun ha alle Dan Martinerne for å lage klær. Right? Pelsnums. Ja, ja, det er greia. Det er også det, ja. Det er som tegnefilmen er da. Det er fra 1969. Så jeg tror Cruella, altså. Ja. Ja, og så er det på en måte backstoryen på navnet, som heter egentlig da Estella i filmen her da. Det er på en måte pikenavnet hennes, og så er hun sånn født med håret hennes, er sånn at det er svart og hvitt. Hun er litt sånn misfit, og er litt sånn, og er litt sånn cruel da, og er litt sånn cruel da. Yes. Så er vel Add it to my list? Ja. Cool. Ja. Ja, det var en kul film. Og så litt sånn, Devil Wears Prada, litt sånn vibes der, med fashion-industrien og sånne ting, og de slemme Boss Bitch-kjæringa. Yes. Så er den viben, og så er det... Det blir denne hjemmelekse. Ja. Stemmer det. Så det er den viben, bare sånn med litt sånn dash av 70-tall, sånn punk-rock-aktig ting som skjer innmellom og sånne ting også. Mm. Så det er kult. Så nice. Cool. It's on my list now. Mm? It's on my list now. List. Ja, gud. Tør du å sette filmer? Yes. Jeg har ikke sett noen flere filmer, ass. Nei. Jeg drev å scrolle av nyheter nå, men jeg bet meg ikke merke noe sånn... Det første øyekast, ass. Nei. Jeg har ikke følt meg så mye på nyhetene innenfor noen ting, entertainment egentlig, i det siste. Ja. Ja. Alright. Serier da? Serier, jeg så den nye episoden av Mythic Quest, de episoden der jeg har sett alle av vel, de som har kommet. Der ligger jeg noen bak, altså. Ja, greit. Men den var, kunne jo ta ja. Noe... Den var ferdig, var det ikke sånn vi fant ut da? Det er 2 episoder igjen nå, tror jeg. Ja. Ja. Skal jeg få catch up? Ja. Og så... Det er ikke noen andre serier vi har... Jeg har begynt på... den der... animasjonsserien på Netflix. Følte jeg da. Du så det jo sist, i forrige uke, så du. Love, Death and Robots. Ja, det heter det faen. Jeg bare klarte ikke, det var Robots et eller annet sted, det er ikke det. Men ja, jeg startet med, jeg mangler bare 3 episoder igjen, tror jeg. Ah, nice. Det er lunsjen. Ja, det er lunsjen. Nice. Og så bare når jeg har 5 minutter på sånn, ikke jeg sin. Yes. Men det er som du nevnte bare sånn kjapt, at det er ikke sånn, synes det er veldig sånn straightforward. Ja, det mangler litt den dybden. Mm, for det første sesongen var jeg sånn, fikk alltid sånn holy shit et eller annet sted i episoden, og sånn, wow, ja. Det var kult, fett. Men her er det bare sånn... Det er ikke noe... Agreed. Mangler siste den... There's like a piece of the soul missing. Ja. Det er noe som ikke var der, eller ikke er der nå, som var der i første gang. Mm. Altså, et eller annet missing. Og det gjelder jo alle episodene, synes jeg. Det er noen som jeg synes var litt kulere enn andre. Hvis jeg sier størrelsesforskjell...
er kanskje dårlig. Jeg vil egentlig at du skal, du kan se, og skal du ja, ta det? Ja, jeg skal, ja, vi tar den en stykke da. Ja, men jeg liker liksom, jeg liker, det jeg liker mest er liksom den forskjellige artstylen. Alle episodene er ja, veldig forskjellige, og ja, det er kult at det er så forskjellige teams som har laget alt sammen. Hvis vi husker sesongen, da var det så mange, men en som på en måte skilte seg, som, eller alle skilte seg på hver sin måte, på en måte. Mm-hmm. Men den jeg husker sånn raskest når jeg tenker tilbake, før jeg begynner å grave lenge i hodet mitt, er varulvene in the military. Ja, den husker jeg bare sånn, ha, interesting. Yes. At det var en sånn varulv-guy. Yep. For den, var det noen russere som var på opptak for å skyte noe? Det var i hvert fall i Afghanistan, så vi måtte ha med dyr for at de lukta så godt og så. Ja, ja, det var luktesans. Så endte jeg på at det var en varulv på andre siden, og så ble det fighting og så. Ja, og så beila på slutten. Ja, var det sånn. Ja, det var en kul episode. Sånn. Men her er det, det er en sånn to som jeg synes var litt sånn, ha, weird, nice. Men okay, det var det. Ja, men da tar vi det neste uke. Nå er jeg ferdig med det. Også, jeg har sett, jeg begynte bare tilfeldig å se på Taskmaster på YouTube. Det er en britisk sånn panel, det er ikke helt sånn panelshow enn egentlig, men det er, britiske komikere. På YouTube? Ja, på YouTube, så har de en egen YouTube-kanal. Men på YouTube-kanalen så er det bare sånn 5-minutersklipp, 10-minutersklipp. Ah. Og så begynte jeg bare å se på det når jeg hadde tid. Og så bare, ok, fuck it, for da så jeg bare på alle gamle klippene de har lagt ut. Så da så jeg nå den nyeste sesongen som kom i våres. Så jeg har sett alt av nå. Så det er med han, du vet det kanskje ikke det der, Greg Davis. Det er han som hoster det. Han er altså skuespiller, hvis du har sett Inbetweeners. Jeg vet ikke. Ok, han har med deg, det er egentlig det han er mest kjent for av skuespiller. Men han er komiker, han er komiker. Ja. Så han, og så er det en spyr som heter Alex Horn, men han har ikke kjent skapte fra før, så han er helt ny. Og så er det da, hver sesong så har de med seg 5 komikere, og de er med da i alle 10 episodene. Mm-hmm. Og de konkurrerer mot hverandre. Og de blir da sendt til et hus et eller annet sted i England, der de får gitt en oppgave, og da er de på det hver for seg, og får en oppgave, og skal løse den tid, og mest sånn kreativt. Så det kan være alt mulig rart til å få oppgave. Det er sånn tasks. Og det ene var sånn, make a miracle happen. Du har 20 minutter på deg. Go. Det er sånn, what? Eller du skal male i mørke, og du skal male regnbue, og du ser ikke fargene, og du kan, alle fargene er liksom egentlig sånn matprodukter, så du kan lukte deg til hva det kan være, og så blir det helt jævlig. Det er alt mulig rart av masse forskjellige oppgaver og sånne ting. Og så det må på en måte filme alt der på forhånd, og så kommer det da til studio da, og der de har på en audience og sånt, og Greg Davis, han har ikke sett det her, så det er han som på en måte bedømmer dem, så han gir da poeng til alle komikerne, og så vinner man episodene, og så vinner han på det hele sesongen på slutten her, så vinner han. Eller det er, man vinner jo ikke noe stort egentlig, det er bare sånn symbolsk greie. Men det er artig. Jeg kan sende deg et par YouTube-klipp, for det var litt gøy. Aldri sett noe britiske panel-show. Nei, for du kjenner jo ikke, ja, den sesongen som var, det han kjente igjen, det var vel Lee Mack, en britisk komiker som er fra, han er mest fra Would I Lie To You, han er der. I don't know. Ja, det er han som jeg ser på, vet du. Ja. Men ja, mens andre folka var ukjent for meg, ja, men det var morsomt. Alright. Yes, da, det er det jeg har sett av serier. Nice. Jeg har ikke sett noe TV på det, hva er det, Togger? Nei, ingenting? Nei. Ikke den eneste episode noen ting? Nei. Den lille tiden jeg har vært hjemme, så har jeg sett podcast på YouTube. Ja. Det er et sitt, altså. Som jeg også ligger flatt langt bak. Jeg må begynne å kutte ut noen igjen. Ah, shit. Ja. Jeg har, jeg vel
Nei, i går var det kommet noe nytt, ja. Da var det både To Be Real, det kom vel i går. Det har jeg ikke hørt. Nyheter, har du noen TV nytt? Eller rett på spill? Nei, jeg har ikke plukket opp noe. Nei, tross. Wreckfest. Hva for faen? Wreckfest, det kom faktisk 2018. Ok, det er litt gammelt det der. Ok, så kom 2018 på PC, Windows, og så kom det på PS4 i 2019, og så kom det nå i juni til PS5 rett på PS Plus. Det sier litt om kvaliteten på det mesterverket her. Wreckfest, Drive Hard, Die Last. Laget av Bugbear Entertainment, utgitt av THQ Nordic. Det er en spiritual successor til Flatout-serien. Og en kryssning mellom Flatout, Destruction Derby og en kult klassiker fra 1989 som heter Street Rod. Ok, det var Wikipedia hadde kommet. Alright. Men basically da, altså første, ja, mye av greiene er å krasje, og så skal du overleve. Det er en del av greia. Ellers er det å kjøre, ja, hva heter det da? Motocross, eller hva, nei, bilcross? Bilcross, var det, jeg mener, ja, bilcross på bane, og så kan man krasje litt inn i hverandre og komme først plass. Første banen i karrieremodus var jo å kjøre gressklippere. Og bare krasje rundt. Bare krasje rundt og overleve og bli best. Og neste greia... Det vant jeg, ja. Ja, vant som juling. Det vant jeg som faen, ja. Jeg tenkte liksom, å, dette ble vanskelig, men... Nei, nei, det var det ikke. Det var det ikke. Det var sånn... Nei, spesielt. Og så valgte jeg... Jeg tror ikke det var noe vanskelighetsgrad heller. Nope. Det var bare så... Mulig at det kanskje banen ble vanskelig etter hvert, men... For jeg spilte da gressklippegreiene, og så neste event, og i neste eventet så var det vel tre eller fire løp. Ok, nei, for jeg spilte to billøp, eller? Ja, ok. Jeg ble fullført i hele den eventet okay. med den bilen. Nei, det gjorde du ikke. Så, nei, ser du? Jeg spilte med det. Ja. Men det var det samme redden da. Det var det samme greia, du bare kjørte rundt i sirkel nesten. Ja, også. Jeg regnet litt med det. Ja, for hadde du på første plass etter 5 sekunder, det ligger resten bakerst, ja. Og så tar du 2 sekunder, og så ligger du første plass, og så that's it. Yes. Og etter hvert det så får du sånn poeng og penger og nye bildeler og sånt, ja. Og så gikk jeg inn med menyen for å sjekke det, bare for, ok, hva er det for et spill, liksom, bare for å... Ja. Men jeg fikk satt på noen deler, men da ga det ikke mer. Ser du noe? Nei, det var too similar, too boring. Ja, simpelt. Det er jo sikkert en fin intro da, til noen som aldri har spilt et bildspill ja. Før. Så er det enkelt, og det er ikke seriøst i hele tatt, og det er... Og så var det ganske smid å kjøre, synes jeg. Ja, ja, jeg likte å legge den breit, det var enkelt og greit det. Men sånn er litt muligheten til å velge litt sånn bil i starten og customise litt sånn at du kunne få det, at du gjør din... Bilen din personifisere litt. Ja, for jeg bare fikk ok, nå skal du kjøre bilen her. Så så sånn Amerika ut. Og så var det sånn, vær så god. Jeg var sånn, ok, yes. Men jeg så at jeg bare tittet gjennom de forskjellige andre events. Og da var det sånn at du måtte ha en japansk bil på det eventet der. Så da måtte du da inn og kjøpe det da. Så det var litt sånn litt mer at du måtte inn og gjøre ha riktig bil, faktisk. Alright, da er det jo litt typ det i hvert fall. Ja, for da, det er sånn Gran Turismo har gjort det. Det siste er at du må ha liksom en viktig bil til det eventet som er satt. Enten det er fra bilet fra et land, eller bil fra et årstall eller noen ting, da er jo det Gran Turismo har. Alright. Sånne ting. Men ja, den ga meg etter en litt av tiden, ja. Kommer til å slette det. Slette alt. Ja. Men altså, veldig enig den der, hvis man ikke har spilt bilspill før, så tror jeg dette er en gøy spill å starte med. Ja, for det, ja, jeg følte at det her var noen sånn intro-level
Altså Need for Speed og sånne ting. Men det her var sånn, altså, spesielt den er free med PS Plus. Ja, nettopp det. Alle som har PS5 nå kan jo bare spille det. Hvis du er en new gamer, så er det her alright, still å starte med. Det er sikkert så mange av lyttartene som er det. Altså jeg tror fatteren ville likt det spillet her. Ja. Ja, ja, bare kjøpte PS5. Yes. Og PS Plus var det mange innen juni av meg. Og så good luck. Takk for å ha fått kjøpt tre, så. Ja, altså, det er ikke vanskelig, det er easy. Nå står det på din PS5, da. Står det noe dato? Ja, den har jeg ikke sjekket siden sist vi sjekket det. Var det desember den flyttet seg til da, eller var det... Fordi din sto vel samme som meg i mai, når vi, før vi fikk min? Ja, så fikk jeg da mail om at jeg ikke fikk da. Og så husker jeg ikke hva nye datum ble, altså. Mm. Eller om det... Nei, don't remember. Nei. Har du noen spillnyheter? Jeg vet at ET og sånt har startet, men jeg har ikke... Jeg har ikke fått med... Eller, altså, jeg ser at Summer Game Fest har startet, for jeg ser ikke alle den her. Jeg har den Summer Game Fest-kalenderen fra i fjor som fortsetter, så det var litt kult. Men ikke sett eller fått med meg. Altså, det er litt det er sommer, og nå er det ute og er ute og kose. For jeg har visst, ja, Ratchet & Clank nyspill har jo kommet opp. Har det kommet ut? Ja, jeg tror det Rift Apart eller noe har kommet, eller vært lansert nå en uke. Alright. Så litt følger jeg med nå. Det er litt sånn også, det er ikke så mange spill her sånn. Altså, Cyberpunk var opptatt av release daten. Og før det Red Dead. Ellers er det litt sånn kommer på tilbud. Altså, ja, eneste sånn jeg virkelig gleder meg til er God of War. Så det er virkelig det gleder meg virkelig. Resten, altså alle, herregud, alle mange PC-spill vil jeg jo ha. Ja. Men det kan jeg kjøpe når det er tilbud. Men jeg har lært det av Cyberpunk at jeg skal aldri glede meg til en sånn ordentlig til en ny spill på lanseringsdato. Jeg vet, det gjør det mye godt over. Jeg skal aldri kjøpe et spill til release-dato igjen. Ja. Never. Jeg trodde jeg hadde lært, men Cyberpunk bare pushed me over the edge. Never again. Never ever. Then I don't have to be disappointed. Den du har fått til å bli disappointed, nei. Nei, andre ting, da? Jeg har tatt noen bøker som jeg har lest, da. For... Dette er et bok sist, men så hadde jeg lest... Jeg startet på en bokserie. Og da er jeg ferdig med de tre første bøkene. Av... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 13 bøker, ja, er det bokserien jeg startet på nå. Den boksen heter The Saxon Stories. Men den har også en er det på Netflix? Eller er det på? Ja, det er The Last Kingdom. Ja. Heter TV-serien. Ja. Så første boka heter da The Last Kingdom. Som handler da om en engelsk gutt. Som er da sønn av en lord. På, hva er det da, 900-tallet, 800-tallet en gang. Og så blir både byen hans invadert av danske vikinger, og hele, ja, faren hans og broren hans hadde blitt drept. Og han blir tatt til fange av danskene, så han blir da oppdratt av danskene, som går da for å være, ja, altså rundt sånn 10 år. Det er sånn Æthelstan i Vikings, ja. Husker jeg ikke. Eller så sikkert ikke, kanskje ikke det. Jo, det er første gang. Ja, ja. Og så er han med mange sesonger. Han kan... Presten, husker jeg... Ja. Nei. Men det var en kid. Hæ? Han i Vikings var en kid som ble... Veldig ung fyr, i hvert fall. Altså, jeg vet ikke om det er samme, bare det dør til kjent ut. Ok, ja. Nei, men, Vikings er sånn loosely based on many people. Ja, ja. Ja, det er jo en, han er jo en Lothbrok, og den snakker jo om en Lothbrok-klanen her også. Ja. Ja. Men her er det Earl Ragnar. Er det han som
hansken som og han ser inn, altså oppdrar da lille Uthred. Ja, så han blir jo da viking, og elsker vikinger, og begynner da å fighte egentlig for vikingene, og blir en viking, og vil liksom få vikingene til å ta over England, være med dem. Ja, det er han, så er vi... sånn, tror jeg, altså. Hæ? Det tror jeg han er, hva er det heter? Ikke diktert, men altså, det er han det på en måte er inspirert på i den Vikings-serien, da. Ja, det, det kan hende det. Og så er det mye, det er jo en del, ja, England på tiden er jo ikke et England nå, så det er mange sånne kongedømmer og flere konger og flere herskere rundt omkring. Så det er en del sånn, ja, diplomasi er det ordet jeg skal ha på det norske, men diplomasi er et feil ord til, hva heter det? Sånn, politikk da, et bedre ord. Det er en del politikk her med hvem som skal, ja, og kriging. Og ting og tank, men ja, det er på det første boka, og så fortsetter vi videre. Så i første boka så vokser han opp på en måte? Også... Ja, han er vel da som fra han er 10 år til han vokser opp og blir kanskje rundt, nærmer seg kanskje 18, kanskje? For boka er på nå, så er han litt sånn 23, eller noe. Ok. Ja. Alright. Så følger han hele veien? Ja, det er også, ja, så han, det er på han som forteller når han er barn også. Så han på en måte forteller sin historie. Ja. Så det er gjennom han vi følger. Og så... ja, hans ferd gjennom... ja, så er det sånn frem og tilbake, fordi han, ja... Nå vet jeg at Henrik har startet på boka, så jeg vet ikke om han er ferdig eller ikke, men... det avslutter vel med at han... hvis ikke jeg bok 2, for han vil jeg kanskje ikke si det likevel. Ja, men han er sånn frem og tilbake da, med litt sånn konflikt med seg selv, med å være da danskene eller engelskmennene da. Men han gjør det som, ja, han vil jo på en måte overleve, der han er flink til nesten da, sånn. Men han har liksom ikke helt finnet seg selv. For han er liksom sånn at han sier liksom ja til den neste personen, spør om hvem han skal være lojal til da. Men han gjør det da for å overleve mye av det. Så han er på en måte født inn i kristendommen, men gått over til å være hedning. Nice. Ja. Jeg har hatt serien på lista ganske lenge. Ikke ja. Ikke sett meg nå. Hørt mye bra. Nei, for jeg har også tittet en som har vurdert å se serien, men det har jeg fått boka anbefalt av en kollega i flere år nå. Og han har jo da fikk en sønn i fjor, og navnet ga han Ragnar. På grunn av boka her. Hardt. Så, artig. Ragnar. Ragnar. Det er det jeg har lest i det siste. Har du fått meg? Ellers har du ute og spist da, en del. På den glad gris har spist gris. Torsdag. Og så ut og spiste på Mangiamo pizza, italiensk spiste pizza der på søndag. I går ble det ny pizza Café di Roma. Café di Roma. Café di Roma. Og det var god pizza, god pizza, veldig sånn utradisjonell italiensk pizza. Og billig øl. Billig øl, altså 79 kroner for en pils, for en halv liter. Det er, ja, digg ass. Usikker hvor jeg har sett så billig noen annen sted, men jeg tror ikke det. Massemann. Ja, men jeg tror ikke 0,5, jeg tror det er 0,4. Alright. En pitcher da. Is that cheap? Jupp, pitchers.
Samme på 480, det er 0,4 du får der, men det er billig det også. Mm. Men pitcher. Så det har vært trevelig. Altså bare vært ferdig på jobb, gått ut døra, kom tilbake og lagt meg. Mm. Sett folk spist, spist med jobben nå, spist raspeballer, som jeg aldri hadde spist før, tror jeg. Så, nei, jeg kjenner at de gjør sånn, tar igjen på... Det er et halvt år vi tar igjen nå. For meg er det også sånn, nyinflyttet også. Jeg fikk jo bare noen uker i fjor før du stengte henne. Da jeg flyttet inn. Ja, ja, du har ikke opplevd Oslo sånn ordentlig oppe, sånn... Ikke på veldig, ja. Nei. Jeg har jo vært her i mange vis av helger. Ja, ja, ja. I samme ja, ja. Leilighet. Yes. Ja, med, altså, en hel uke og en paske for noen år siden. Men, ja, det er noe annet nå, altså. Herregud, det er så deilig. Men jeg kjenner jeg er så sliten. Jeg er så trett, ja. Ja. Må få sove ordentlig en natt, da. Ja, må gjøre. Å, herregud, kanskje vi tar en liten pause fra... ølen, da. Akkurat startet nå. Nå kom nyheten at det er åpent til 12, så nå er du på å drikke mer. Ja, fy faen. Kom til dette. Og bli blakk. Ja. Ja, den, men nå kommer vel snart feriepengene også, da er det gud. Yep. Det blir ikke så mye utlandsturer med det første, så det er bare å være i Oslo og drikke. Ja. De pengene er drikkepenger. Yep. Nei, men hjemmelekser da. Jeg synes jeg valgte The Rock, altså. Åh, oh, fuck, men jeg velger den. Yes. Shit, da, opp til pleks da. Opp til, nei, flytt meg en bredtur. Faen. Jeg har kjøpt noe i siste, skal jeg se. 10-9-10 film. Oi, skal jeg ta en gammelt nå. Papillon. Mhm. Papillon fra 1973. Jeg hører ikke første halvsekunden ut, så du må si noe før du sier filmen. Nå sier jeg ordet papillon. Papillon. P-A-P-I-L-O-N. Papillon. Den har jeg sett. Den snakket jeg om, da. Ja, kanskje for andre folk til det, da. Men Steve McQueen-filmen? Nei, ja, det så remaken, ja, da. Ah, ok. Med Charlie Hunnam og Rami Malek. Ja, nei, for jeg hadde kjøpt en Steve McQueen, men vil kanskje ikke se den da, eller? Ok. Kan velge noe annet, ja. Men kan velge noe annet, ja. Hadde noe annet gammel greier her, da. Eller kanskje ikke hadde noe annet gammel greier. To Kill a Mockingbird, det hørtes gammelt ut. Hva er det for noe? Crime drama. Ja, To Kill a Mockingbird. Mm. Jeg har hørt om mest boka, kanskje. Har du lest den? Nei, men altså, jeg har hørt om den. Så. Ja. Ja. Ja, skal vi ta den? Alright. Fra 1962? Ja. Alright. Alright. Interesting. Skal vi ta et spill også, eller skal vi... Altså, vi har litt å ta igjen nå, ikke det? Vi har det, men så kan vi altså bare kose oss med å nyte sola. True. Det er ikke en idé. Eller så kan vi ta Bloodborne, da. Så vi... Jeg faen ikke hjemme en dag, eller en kveld, eller noe her. Så er det søndag, kanskje søndag kveld, sent. Ja. Da må jeg se hjemmeleksa, mest sannsynlig. Ja. Nei, vi kan Bloodborne ta til høsten. All right. Hvis ikke det klikker. Nei, men da er vi good, da. Ja, da er vi good. Nå er vi catch up. Catch it up. Det får man gå og leke meg tidlig, da, sier jeg. Mm. Man ble jo sliten i går, da, egentlig. Yep.
Men all right. Da gjenstår det bare okay. Jeg har faktisk ikke drikket opp ølene nå, fan, det her er kort episode. Wow, du pleier å drikke opp drivfort. Og det her var jo 0,44. Du pleier jo... å drikke opp i løpet av hjemmeleksa. Første filmen. Kanskje fordi jeg snakket for mye i denne episoden her, så du har jo ikke nevnt noe, eller ja, du har jo nevnt noe. Jeg har ikke noe, men, sett en drikk. Nei, så jeg bare sitter og prekker, ja. Jep. Sånn er det litt. Sånn. Ja, da er det vel ute i sola litt. Sånn ja, sola. Nei, sånn i sola. Takk for oss, takk for nå, takk for alt. All right, good boy. All right.